Ja, nå har vi endelig fått lakkert roerflatene og understellet. Dette ble jo dritbra. Jeg skulle tro jeg hadde vært lakkere i hele mitt liv, jo. Meget vellykket. Så langt i hvert fall. Det lukter sterkt her, rett og slett. Men i morgen så skal herre bort, og da skal vingen inn. Jeg skal begynne å jobbe med vingen. Jeg er sikkert gul i trynet. Jeg har i hvert fall gule hender. Og jeg har fått gule sko. Men hva spiller det for noen rolle? Bare flyet er gult. Det var så lekkert. Det ble bare lekkert.